There is no oil in the North Sea. We're bleeding money. We need to get out. You need to be where it all plays out. Norway. Stavanger? What kind of place is that? It's a small fishing village. Religious, rainy, cold. No real summers, no real winters, no bars. That's great. Phillips Petroleum has sent some badass oil trying to get out of the deal. En litt så fin inn Norge som er god på, så blir det faen ingenting av. Vi holder på å legge om drift. Litt lite fisk. This is not a dead fish. Vi vet jo ikke, men Norge er det så skjer det med. Vi skal være forberedt. So you're telling me that you don't want to pull out? Yeah. That is your treasure map. Har du tenkt noe på å bygge om trålerne dine til supply ship? Alt kjempebrødbakt. Som er så irriterende er at det er ingen som forstår noen ting. Og så er det jeg som prøver å få dette stedet ut av steinalderen. Skal vi gå den siste brønn da? Gå med i gang. Hei. I have to go and see my fiancé. Det her er ikke bra, så... Nei, så kan det bare bli veldig vanskelig for det her. Det har vært en ulykke. Ocean Viking. En dykkerulykke. This will be the day that I die. We were singing.